La oss se hvor lenge jeg kan leve i skogen. Så fra mandag til fredag skal jeg leve i skogen med 0 kroner. What? 2 kroner ekstra. Derfor må jeg finne litt ulike metoder jeg kan tjene penger på. Og dette skal dere få være med meg på fra mandag til fredag. Ok, jeg tok nå til å se ut. Jeg måtte skifte til t-skjorte, fordi det er kjempevarmt i dag. Og for en edderkopp på meg. Jeg gikk inn i et edderkoppspinn. Det var for kaldt i natt, da. Det var ikke noe deilig. Men i dag så har vi altså en plan. Ok, så dagens plan er at jeg skal samle inn søppel. Ja, du tror jeg tenker kanskje hvorfor det. Det er ikke bare for å være snill mot naturen her. Men jeg har funnet en app som heter Bower. Null annonse. Jeg har sett flere som har hatt annonse på det, men her er null annonse. Det er bare jeg som tenkte jeg ville prøve den. Og i første gang så er det som for iskrempapir og sånn. Men jeg tror man kan gjøre det med alle typer emballasje, tror jeg. Og jeg tror jeg også får penger for det. Altså at jeg går i finner søppel her i naturen. Skanner den greia. Strekkoden til produktet, og så går jeg til en gjenvinningsstasjon som jeg registrerer det, for den ser jo om jeg går til en gjenvinningsstasjon. Og så tror jeg at jeg skal få pantepenger for det, og det gjør jo at jeg kan få penger, og akkurat nå står det 0 kroner. Så det jeg også tenker er at jeg skal pakke ned, det er jo onsdag i dag, og jeg tenker jeg må pakke ned og finne meg et nytt sted jeg kan henge opp hengekøya, for det er litt kjedelig å være i denne skogen hele tiden. Så vi pakker ned hengekøya, og så går vi. Og jeg liker egentlig ikke så veldig godt skogen, egentlig, men jeg har funnet en Royal ispapir. La oss skanne den i den appen og se hva som skjer. Okay. Jo, der! Diplom. Jeg vet ikke hva som skjedde. Jo, nå skal jeg gå med den her til gjenvinningsstasjonen på Rema 1000 og se hva som skjer. Jeg ser enda en Royal trippelis, men den ser litt gammel ut. Men hvis strekkoden er der, så ja, vi får se om den her funker, da. Den gikk inn! Den ble registrert inn her. Se, Royal trippel. Der, det var en annen. Jeg klarte søren meg også å pante den der spritflaska der, men jeg har ikke lyst til å ta på den, så jeg tar et blad, og så gjør jeg sånn oppi posen med deg. Vi skal vaske hendene godt etterpå, si. Nå er ikke jeg helt sikker på hvor mye vi får per ting, men si at det er 1 krone, da, så har jeg 5 ting eller noe sånt da. Så det er liksom 5 kroner, og jeg har seriøst bare gått i sånn maks 10 min, og mindre enn 10 minutter. Jeg har seriøst bare gått ned fra den bakken her og funnet de tingene. Så det er en måte, hvis dere der hjemme er der og tenker jeg kan ikke få meg jobb eller noe, så er det veldig gøy. Altså sånn, du hjelper miljøet, og du kan tjene litt penger i hvert fall. I can see, but what is it? Har den strekkode? Ja, den har strekkode. La oss prøve den. Det er en veldig gammel Kinder, det kan du se, for den er så, se, den er så dus i fargen. Her. Jo! Joggen gikk inn! Yay! Seriøst, enda en is. Helt samme is på rett ved siden av. Jo, det er helt samme is, og bevis. Jeg har faktisk, det er en is til der. Og jeg fant den helt samme sted. Ok, men de gir ikke poeng 2 ganger. De gir bare poeng 1 gang, i tilfelle jeg skanner papiret om og om igjen, og det skjønner jeg jo da. Men fortsatt, jeg tar den med meg. Jeg ser enda en emballasje. Hva er det for noe? Det er en sånn Kinder Bueno. La oss skanne den. Nå har jeg prøvd å pante noe. Det var noen jeg ikke fikk pante her, siden de ikke tar imot den type av emballasje, men uansett. Ok, så den mangler, altså det står her at jeg mangler. Ja, når jeg prøvde å gå her og bytte mot penger, så står det altså at i gjenværende beløp denne måneden, jeg mangler 20, jeg skjønte ikke helt hva jeg mangler. Jeg mangler i hvert fall litt flere poeng, så la oss prøve å samle inn flere poeng for å kunne få ut de pengene. Og jeg ser jo allerede en snusboks der, så la oss skanne den. Yeah. Ok, så jeg så akkurat verdien for det her. Så for 25 poeng så får du 4,8 kroner bare. Og for 100 poeng så får jeg 20 kroner. Jeg trodde helt ærlig jeg hadde klart å samle det nå. Så det her er jo egentlig noe du skal gjøre over måneden. Men jeg vil gjøre det i dag, fordi jeg i hvert fall har 10 kroner rikere i hvert fall. Det har faktisk noe å si. Og nå som jeg har begynt å plukke, så kan jeg like så godt. Ja,
plukke mer. Jeg var egentlig ved Brotorvet foran, og der er det ganske liksom, mye søppel. Men det er så sykt mange folk der, og jeg kommer faktisk ikke til å gidde. Og skal vi se om jeg får skanna den her. Jeg kunne altså helt ærlig tjent mer penger på de to panteflaskene jeg har sett. Jeg har gått forbi bare for jeg ikke tenkte over det, men ja, ja, så får det være. Jeg satt meg ned. Se på den fontena. Jeg ble litt lei av å lete etter type søppel, fordi jeg vet faktisk ikke hvor mange poeng jeg er unna nå. Nå skal vi se hvor mange poeng jeg er unna. Jeg trenger 10 poeng. Vi klarer å samle 10 emballasjer for å få 4,8 kroner. Det er jo ingenting, men det er noe. Det er noe. Jeg vil bare si at jeg står kanskje nå og samler 25 emballasjer for 4,8 kroner. Men så skal jeg også si at IKEA-mannen som skapte IKEA begynte å selge blyanter. Så her ser du også på en snart millionær. Man må begynne et sted, ikke sant? Kanskje ikke en emballasje, men det er 2 kroner rett inn da. Den og den. Pringles, scanned. Scan. Nå har jeg altså fått 18 til emballasjer. Jeg skal nå bare gå rett til Kiwi og så prøve å pante det. Det er ikke sikkert, jeg tenkte jeg må gå over 18, fordi det er ikke sikkert at alle går igjennom, fordi den appen registrerer om du kan kaste, hvilke emballasjer du kan kaste, og jeg har jo liksom papp, jeg har plastikk, jeg har restavfall, og jeg har masse greier, så vi får se hva den lar meg kaste. Jeg har fått 26 poeng. Det betyr at jeg kan da, ikke kuponger, bytte mot penger, og det betyr altså at jeg kan få 4,8 kroner. Hvis jeg hadde spart til 50, så kunne jeg jo fått 9,6 da, men vi løser inn den. 4,8 nå blir lagt inn i Bauer-kontoen din, og det blir trukket 25 poeng. Brekreft. Vi har 4,8 kroner rikere, folkens. Ok, greia nå er at jeg tenkte jeg skulle innom oldemor, for jeg er ganske nærme hun. Og da kan jeg få vaske hendene, jeg kan også få gå på do, for jeg må på do. Og ikke minst, jeg får jo besøk til oldemor. Og hun blir jo veldig, veldig glad for besøk. Så hvis dere ser det her nå, så burde dere besøke oldemoren deres, eller bestemoren deres. For man ganske heldigvis man har en. Oldemor har alltid noe å tilby på, og så skal jeg vaske hendene nå. Ok, så jeg har vært inne hos oldemor. Fikk vaske hendene og fikk... Jeg måtte ta med mascaraen, fordi den begynte å gjøre så vondt. Altså, jeg vet ikke hvordan jeg skal beskrive. Den begynte å bli litt sånn så ekkel. Så jeg bare tok den av, bare sånn. Og nå er jeg altså på vei, og jeg har kommet på en idé. Så det jeg gjorde var at jeg gikk inn på alle appene mine, liksom. Som jeg hadde på telefonen, som skjønner du, sånne butikk-apper. Som Kiwi sin app, og ja. Så gikk jeg inn på Narvesen sin app, så sto det sånn. Verv en venn og få varm drikke og bakvare. Så jeg gjorde det. Jeg fikk mamma til å gjøre det. Og da får jeg varm mat. Jeg er ikke sponset engang, jeg bare gjør det. Og jeg gikk også inn på, hva heter det, Mester Grønn. Meldte meg som medlem der og får en gratis rosebukett. Gratis rosebukett. Vet ikke hva jeg skal gjøre med den. Men da har vi i hvert fall drikke, bakvare. Og vi har en bukett med roser, hvorfor ikke? Så nå er jeg på vei til Brotorvet, og skal altså da hente de tingene. Nå skal jeg spørre om hvilke blomster jeg kan velge opp til 50 kroner. Hei, hei! Jeg ble sånn medlem, og så... Alle de... På alle de her? Ja! Åja! Nervøs. Hei, hei. Hei, du, jeg er tusen da. Jeg har tatt den å finne bak. Ja, takk. Oi, det var jo vanskelig da. Hva er det vi har? Ikke sant, det er kaffe. Er det den eller den? Jeg er usikker. Den. Ok, så satt man denne nydelige greia her. Klokka begynner å nærme seg, klokka er jo 7.
Nei, halv åtte for å være helt presis. Og det er utrolig, altså det er sikkert den varmeste dagen har vært så varmt på kvelden. Fordi seriøst, hver gang jeg har gått og lagt meg nå, så synes jeg det har vært kaldt. Eller sånn ish-kaldt. Men det her er i hvert fall det jeg, nå kan dere få se på bakvaren jeg valgte. Kaffe, vet du hva folkens, jeg er ikke glad i kaffe, og jeg prøvde den litt. Det eneste som er skummet. Men den er ikke så god. Og så får vi se her. Se på den der da. Og det der er verdt 52 kroner, fordi jeg så det på kassa. Så det her er 52 kroner på en måte spart. Problemet mitt nå er at jeg har 3% på telefonen, og kameraet mitt begynner å bli litt lite prosent på. Og det jeg tenkte da er at jeg skal jo selvfølgelig bare gå opp og lade på Brotørvet, men jeg har sittet her en halvtime, så Brotørvet er stengt nå. For klokka er over 8. Og jeg trodde det var sånn torsdagsåpen, men jeg vet ikke hvordan det er det. Og jeg har 3%, og jeg har ikke så veldig lyst til å søke på det, for da går telefonen min seriøst tom for strøm. Og da tenker jeg det må være emergency greier, og powerbanken min som jeg har med, den er også sånn blinker 1%, så den lader seriøst kanskje 1% opp, så jeg får 4%. Så skal jeg egentlig bare prøve å sove en god natt, og så våkner jeg heller, og så går jeg og lader opp batteri og sånn. Så hvis ikke jeg får filmet så mye mer, så er det jo rett og slett fordi at batteriet mitt er snart tomt. Men jeg skal sette opp det campingplassen min for lada. Og det er det som er planen min nå, i hvert fall, for kvelden. Og det er også så varmt, så jeg må finne meg et sted i skyggen, for jeg holder faktisk på å dø av varme nå. Og jeg vet ikke hvor mange grader det er engang. Men jeg anbefaler i hvert fall alle, hvis dere har lyst til å få noe gratis, så last ned nervesnappene, for da får dere i hvert fall noen boller og noe kaffe, liksom. De hadde ikke kakao, det tror jeg, for jeg har pleid å ha kakao før, for jeg har pleid å kjøpe kakao der før på vinteren. Men de hadde ikke det nå. Men det finnes sikkert på andre, og så melder dere den greia, så får dere en blomst. Det er kjekt å ha. Åh, men nå blinker batteriet mitt. Blinker nå rødt. Jeg får egentlig bare sette opp hengekøya. Legge meg ned. I morgen så har jeg en plan, for jeg skal nemlig dusje. Men jeg skal ikke dusje på samme sted som jeg gjorde. Jeg skal være litt kreativ. Og den planen får dere vite i morgendagens video, for da skal jeg nemlig finne meg et bad. Og det skal vise dere hvordan jeg gjør det i morgendagens video. Samtidig som at jeg skal skaffe meg mer mat. Og jeg har to ting jeg skal gjøre da, som jeg vet hvertfall, som jeg har planlagt at jeg skal gjøre, som jeg håper på fungerer. Så yeah, see you tomorrow!